og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Via. Og jeg er mamma Norway Twins. Og i dag skal vi ha en liten taste test. Igjen? Ja. Ja. Vi har masse godt å smake på her, tror vi da. Vi vet ikke, vi har ikke smakt på den da. Er noe her jeg gruer meg til, kjenner jeg noe så inn i gransken. Men vi fikk jo også i bursdaggave tilsendt tre ting som vi skal smake på. Vi vet ikke hva de heter eller hva det står på dem, for det står på et språk vi ikke kan lese. Jeg tror det er is. Kanskje nei, det er ikke is. Nei, altså jeg vet jo at det ikke er is. Men det ser ut som is. Skal vi begynne med den da? Jeg innbyr meg at det her er noen tyggegummi-greier eller noe. Det er akkurat tre, det passer godt. Det lover ikke bra. Og det lukter sterkt. Og det er tyggegummi. Og får vann i munnen. Lukter det, og så kjenner det begynte å renne inn i munnen. En, to, tre tygg. Det var ikke så hardt som jeg trodde det skulle være. Men jeg vet ikke hva det er. Det er sånn tyggegummi. Det er sånn tyggegummi som er løs, løs, løs. Og så blir den hard og sånn. Du får så lyst til å... Og det er sånn, sånn forferdelig, sånn som kjennes ut som man skal løse seg opp, og så gjør den ikke det. Nei. Og så sur! Men hva er det du spiser det? Min var ikke sur. Nei, okay, ja. Herregud, da tygde du ikke lenge nok. Men smaken nødvendigvis var ikke vond. Nei. Nei. Men jeg klarer ikke å tygge til han blir hard, fordi at det får så lyst til å svelge igjen. Ja, men jeg vet ikke om han blir hard heller enn den der. Så har vi tre forskjellige pokey. Og det er sånne kjeksstaver som er duppa i forskjellige ting. Vi har sjokolade, jordbær og banan. Jeg er ikke glad i smaken banan, men det er veldig populært. De snakker mye om pokies og sånn i USA. Sjokobanana, det er altså sjokolade på bananstiksen da. Da begynner vi med den vi ikke liker. Jeg fant dem her i Malmø faktisk. Du bakker store greier du. Ja, men det lukter sånn bananesplitt, sånn tyggegummi. Ja, men det er bilde av bananesplitt her. Nei. Det er bare bilde av bananer og sjokoladesaus. Nå skiver jeg den der, så. Den var ikke gær. Det var ikke for sterk banansmak. Men det smakte helt klart banan, men det smakte sånn ordentlig banan, ikke sånn falsk banan. Jeg synes den var god, jeg. Ja, den var ikke så gær den. Nei. Så har vi den med jordbær. Der kjenner jeg at jeg kommer til å slite, for jeg er ikke noe glad i sånn... Jeg kan godt spise jordbær, men ikke sånne ting som er tilsatt jordbær. Jeg er ikke noe glad i jordbæris, for eksempel. Er du ikke glad i jordbæris? Nei. Å nei. Det smakte jo ingenting. Nei, det smakte veldig lite. Det smaker jordbær-milkshake. Ja, det er jo godt. Ja, nei, jeg liker ikke det. Det smaker lite av god med jordbær, det er godt. Jeg kjenner ikke noe smak. Da kan jeg ikke spise noe. Jeg synes ikke denne var gang. Hvorfor sitter jeg og spiser noe? Siste er med sjokolade, eller den originale er vel det her. Det må jo være godt. Det må jo være godt, ja. For det er alltid som bankers. Ser det som stjerneskudd. Og det er veldig mørk sjokolade, da. Ja. Det er ikke sånn overveldende mye smak på det her. Det smaker ikke noe av kjeksene, vet du. Det var bare det rundt som smaker noe. Den her var flat ennå, det var liksom ikke noe sånn der... Jeg synes bananen var best, det. Ja, jeg jo. Og det sier litt. Det... For det trodde jeg aldri jeg kom til å si. Nei, ikke heller. Når vi ikke håper at det er flatt og smakløst, er de her. Og det er Crack Ups Popping Candy. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Åja, dette her har vi vært borte i før da, vet du. Chili! Chili. Å nei, det lukter sterkt! Ja, bare spis det, jeg får den ikke opp, jeg. Jo, vent, her var det noe sånn... Der. Men lukt på da. Åh, dette her er pyton. 1, 2, 3. Du kan jo ikke kaste det ned i lungene. Men det stakk jo! Nei. Da tok ikke du nok. For det er et helt klart fint hint av chili her. Hvordan da? På tunga. Altså, det er ikke sånn overveldende sterkt, men det er helt klart sterkt. Kjenner jeg ingenting, jeg. Ta eple da. Men det lukta ei godt. Nei fy, det lukta godt. Å, pu og pu. Hva lukta? Ja, men jeg får ikke lukta, så jeg er redd for å sniffe din, egentlig. Ja, da blir det inn i nesa. Anner meg som synes det er litt surt. Nei, men det her var jo godt. Ja, men det var surt. Og så var det mye mer lyd på det. Men altså, synes dere ikke det var surt? Nei. Altså, det var surt, men det her synes jeg var ordentlig godt. Jeg vet jo ikke hva det er. Cheerio, Miss Sophie. Cheerio, Miss Sophie. Det her likte jeg. Det smakte skikkelig de der små kjærlighetene som satt sammen. Det er det jordbær. Og jordbær skal jo være godt, da. Det her likte jeg. Det her var ikke ille det, eller? Nei. Da får vi gå på disse fine kjeksen, eller hva jeg skal kalle det da, som vi har fått tilsendt. Jeg synes det er veldig morsomt at noen har sendt oss det. For det er ikke alltid vi finner sånne spennende ting å smake på. Ah! Den ser litt uekt ut. Da tar jeg en bit av den her, så tar du en bit av den. Ja, det er jordbær du fikk da, selvfølgelig. Ja, det vil jeg tro. Tørt? Ikke si noe før mamma smakte noe. Skal jeg bite nå? Ja.
Altså, er det kjeks? Er det sjokolade? Hva er det for noe? Det hadde jeg ikke trodd, altså. Smak på den. Det knaser jo når du tygger. Ja, men det er, sånn sjokos. Det er noen slags kjeks, da. Det er jo sjokolade. Ja. Det er liksom det, sånn purøs sjokolade. Men det er ingen... Hva, er det ser ut som sjokolade, men det var vel... For hvis du ser på tegningen, så sto, skal det være sjokoladekjerne. Altså, sjokoladen var jo faktisk ikke så gæren. Nei. Da går vi for noe som vi faktisk har store forventninger til. Ja. Og det er tre forskjellige smaker av Oreo-kjeks. Vi har mint, peanøttsmør og brownie. Jeg har stor tro på peanøttsmør. Yeah. Ja, jeg tror vel det nå. Da tar vi det vi ikke tror på først, og det er minten. Jeg tror vi fant dem på normal, jeg vet. Ja, faktisk. Skal vi spise dem sånn som vi pleier? Da dele dem. Det er en veldig sterk mintsmak. Det er nesten som tannpasta-lukt. Ja. Jeg tror jeg holder meg til å smake på det inni, for jeg vet jo hvordan kjeksen smakes. Ja, det er sant. Jeg kan ta den sånn. Skrape og sånn. Det er noen som har lagt tannpasta i Oreo-kjeks. Nei, nei, jeg er helt enig med det. Det var ikke bra. Det er en kjeks til, så blir det jo helt sånn der, nå kommer den vi tror på. Ja. Mm-hmm. Det er så god, ja. Jeg deler den igjen, jeg. Det lukter i hvert fall. Det lukter peanøttsmør, da. Ja, det gjør det. Smaken, da. Skal vi smake nå? Mm. Mm. Ja, det salte kom etterpå. Det smakte jo ingenting. Ja, jeg smaker mer litt kjeks, jeg bare var bedre med kjeksen. Men jeg kjenner at jeg hadde ikke klart mye av det, altså. Da er det altså brownie. Ta med litt kjeks, jeg tror. Men det lukter jo faktisk litt sånn brownie-røret. Jeg tror faktisk jeg synes denne var best, jeg. Enig. Litt uventet, men det var veldig god. Siste tingen er noe vi har kjøpt på TGR, og det er syrlige kugler. Det. Sour chews. Jeg grøsser. Ok. Jeg gruer meg. Åh, jeg vet at det blir ille. Da tar vi en gul. Og du kan jo bare ta det bort i tunga, jo. Ok, en, to, tre, hel inn. Nå hold ut så lenge du går. Ikke, hold ut. Tingen var at når du først kom over det første laget, så var det ikke så gærent egentlig. Og så var det ikke så surt, du fikk fortsatt smak. Ja, men altså, dette her har man smakt før. Det er jo syrlig mentos, det er akkurat det samme som den konsistensen som det er på mentos. Mm-hmm. Kunne vært surere. Ja, jeg synes det var helt fint. Det var jo ikke sånn rød, kjempesurt. Det var der i forrige gang, for å si sånn. Det der ute, ja, det der toksik-greiene, det går jo ikke an. Men du fortere har suttet det ute. Akkurat den var veldig surere, da. Nei, det her var ikke noe god. Nei, vi må ta en sånn turkis. En, to, tre. Åh! Jeg mener, jøssen av meg. Men den her var surere. Jeg skjønner ikke hva som har gått av meg i dag. Jeg merker ikke det. Men de blir ikke gode så fort du har tygget dem. Sitronen gikk av. Ikke det her. Den gule fargen var best. Mm. Altså, var dette en vellykka taste test, synes vi? Jeg synes faktisk det som var best var den der sjokoladeisen som ikke er is. Selve sjokoladen på den, ja. Nei, jeg synes bananen der var best. Ja, pokey med banan. Ja. Nei, det var mye rart. Ja. Det her var godt. Nei, men da har vi smakt på mye dårlig og et par fine ting. Tenk deg hvor mye dårlig det finnes rundt omkring ute der. Og da er det jo fint at vi tar på jobben og smaker på det, sånn at dere slipper. Ja. Så vi sier tusen takk til mamma som var med på å smake på alt det her. Det er en modig jobb. Kjempegøy. Tusen takk til deg som så på, og så snakkes vi. Ha det!